Det et halvt år siden Bodø/Glimt lanserte sitt eget Glimt TV, og nå vi klar da med kanskje Glimt TV-historiens største nyhet. Vi har altså gått og rekruttert Bodøs kanskje største TV-profil, vår egen Jonas Kolstad. Velkommen til Glimt TV, Jonas. Tusen takk for det, Fredrik. Det en stor glede. Hva kan Glimt TV-seerne forvente å se av deg i utenhet som kommer? Nå har jeg gått noen år læretidig hos Avisa Nordland TV, og nå jeg virkelig klar til å sette inn støtet på Glimt sitt nye TV-prosjekt. Så det Det blir mye av det samme som har vært på ANTV, der vi skal få et lite innblikk i hva som skjer på innsiden av garderobedøra, og når vi ute på reiser, og ulike happenings vi med på. I tillegg skal vi prøve å finne på litt, en ny vri i tillegg, da, så vi skal krydre det som har vært fra før. Da. Det går blant annet rykter om at du skal lede ditt eget debattprogram på Glimt TV. Er det noe hold i de ryktene? Jeg har som van å ikke kommentere rykter, da, men og det vil jeg ikke gjøre nå heller, men at det blir å skje spennende ting på Glimt TV utover 2010, det kan jeg si til seriene. Men dette så løftes jo Glimt TV til et helt nytt nivå. Her kommer det siden man får en så profilert kjendis nå. Nå er det en periode med hard trening for din del før det klar for La Manga, og det vel først da vi får se det første Kolstad-innslagene fra Ja, det korrekt. Nå det veldig mye i Nordlandshallen, og det ikke så veldig mye spennende å finne ut derfra. Så vi reiser La Manga om en tre ukers tid, og da kamera i kofferten. Så da får serien sitt første møte med Kolstad i Glimt TV. For din egen del, du spilte ikke mot Steigen på grunn av litt problemer med nakken? Ja, jeg har fått en kink i nakken, korrekt. Men det på bedringsvei, så nå jeg sterk og klar igjen. Kongsvinger den 19. Ja. Hvordan ser du på den kampen? Det blir spennende å møte et lag som rykker opp til tippeliga nå i sist høst, så det blir godt å få og målt hvordan styrkeforholdet med dem er at det blir en hjemmekamp. Ja, ettersom du har i overkant mest erfaring, så kan du ta avslutte innslaget, kan du ikke det? Jo, da takker vi fra oss her i Glimt TV for denne gang. Vi ser frem til at du som ser, følger med i Glimt TV utover sesongen 2010. Det blir mye god innholdning og overraskelse underveis. Vi ses!